Jo, mitt navn er Petter Leknes, og jeg er hovedtillitsvalgt ved Biomar Karmøy. Samtidig så leder jeg overenskomsten under komiteen Fiskemel og Fiskefôr, og så har jeg en posisjon i kontrollkomiteen i Industri og Energi. Ja, en beredskapsvakt hos oss på Biomar, vi produserer da fiskefôr, og vi er jo en døgnkontinuerlig bedrift. Og det er jo sånn det at med så mye systemer som går, så går ting galt av og til. At fabrikken rett og slett stopper. Og det er klart det at med et sånt press som det er i fôrindustrien og i annen industri, så er det viktig å få fabrikken i gang igjen. Og der kommer beredskapsvakten inn. Det vil da si det at personell i en skiftrotasjon, de skal da være tilgjengelige for arbeidsgiver. Slik at når fabrikken stopper, eller utfordringene kommer som gjør til fare for stopp, så skal de være klar på utkall, da med variabel responstid, og komme og løse problemet og sikre driften videre for fabrikken både på natt, ettermiddag og helg. Jeg mener det at alle som låser vekk sin fritid til bedriften, skal ikke vi gi vekk gratis. Det er fritida di. Du blir belastet. Familien din blir belastet. Vi representerer selvfølgelig familien vår først. Vi går på jobb for å sikre livskraft hjemme. Og det er klart det at når da den fritida, den kanskje mest verdifulle tida du har, skal du dedikere til arbeidsgiver, så synes jeg faktisk det at arbeidsgiver skal betale for det. Kjempeviktig. Ja, altså omregningsfaktoren, den definerer da 1/7 av vakttimene som du er låst til bedriften på. Eksempel. Hvis du har en ukes vakter, altså 7 dager, 24 timer i døgnet, har du vakt. Du har ikke vakt når du er på jobb, så dermed så må du ta arbeidstid minus fritid. Så da er du faktisk låst til bedriften i 128 timer per uke. Den faktoren den skal da regulere 1/7 av de 128 timene. Det skal gå til avspasering som skal gå inn i den ordinære arbeidstid. Og det er klart at med en omregningsfaktor på 1-7, så hvis jeg ikke husker helt feil, så skal det være type 19,8 timer, som grovt regner, som du faktisk skal avspasere i din arbeidstid. Du skal beholde lønna di. Jo, det er klart at med en beredskapsavtale på 128 timer, 1/7 av 128 timer, det gir deg 19,1 timer. Mens 1-5, det gir deg et høyere tall. Det gir deg gjerne 21,6 eller var det 22,6 timer. Så det vil si at du får mer fritid igjen fordi at du har vært låst til bedriften i 128 timer i en uke. Så du bedrer hviletiden din. Du får plutselig betalt fritid fordi at du har vært tilgjengelig for bedriften. Ja, altså utfordringen er jo det at arbeidsgiver vil jo ikke endre omregningsfaktoren fra 1-7 og ned for eksempel til 1-5. Vi har jo hatt dette oppe på drøftninger i forbindelse med beredskapsavtalen for vår avdeling på Karmøy. Der vi har uttalt i drøftninger at vi har uttrykt misnøye. For vi mener det at det feiler arbeidsgiver. For det første, 1-7 er for lav fordi at det er jo basert på belastningsgrad. Men det er jo klart det at den faktoren 1-7, den er jo basert på at man i utgangspunktet ikke blir forstyrret. Så når man blir forstyrret med en hyppighet, så er det selvfølgelig belastningsgrad vi snakker om. Og den belastningsgraden, det er det arbeidstilsynet i samråd med uttalelse fra bedrift og de tillitsvalgte, som fastsetter grunnlaget for hvilken belastningsgrad man har. Og dermed så kan man da få fastsatt en ny omregningsfaktor. Sjømat Norge nå i de sentrale lønnsforhandlingene så ønsker vi å få satt den faktoren da dedikert spesielt inn mot vedlikeholdsavdelingen i bransjen vår. Og det er jo klart det at Sjømat Norge de har gått inn på en sånn omregningsfaktor med Fellesforbundet og havbruksomregningskomsten. Der de faktisk har omregningsfaktor 1-5. Fordi at de har jo ment at her er det en belastning på merkanter og ute på anlegget for øvrig da. Og argumentasjonen til Rune Dyrvik i lag med Sjømat Norge og i ut mot forhandlingsutvalget til oss, så ser de det at den kostnaden er blitt for dyr. Derfor så ønsker de oss å fjerne den.
Jeg tror det at det er vel gjerne litt mangle kunnskap. Dette er jo på en måte en sånn paragrafridning som har egentlig vært veldig lite omtalt. Altså vi tillitsvalgte, vi har en god tradisjon med å stole på våre arbeidsgivere, og det gjør vi. Men det er klart det at oppi det hele så har vi også lov til å stille spørsmål om arbeidsgiverne faktisk har den kompetansen selv. Og det er vel kanskje der min case har vunnet fram, fordi at bedriften min mener helt og holdent at de har gjort alt rett alltid, men vi sier det at nei, dette er ikke rett. For vi har satt oss ned og vi har jobbet i lag i et utvalg, og det er da meg som hovedtillitsvalgt. Jeg har en som er representant fra Elektro, og så har jeg en representant fra Mekanisk. Og vi har satt oss ned, sett gjennom lovverket, sett gjennom hovedavtalen. Vi har brukt overenskomsten, og det er klart det at når vi ikke finner for eksempel en omregningsfaktor i overenskomsten som vi ville ha inn i årets lønnsoppgjør, så må vi prøve å gjøre noe med det. Det har vi gjort. Vi har tatt saken via Arbeidstilsynet, og vi har fått medhold i vår påstand om at belastningsgraden for vedlikeholdsavdelingen for Lager Karmøy, den er såpass stor at Arbeidstilsynet har fastsatt den til 1-5. Noe som avdelingen er kjempefornøyd med. Så dere har fått 1-5? Vi har fått 1-5. Mitt budskap til de tillitsvalgte, det er veldig klart. I det øyeblikket man selger sin fritid, så må man benytte seg av omregningsfaktor. Og det er klart det at hvis belastningen er en sånn karakter, så gjør det at du kan få en bedre omregningsfaktor, så må man bruke de kanaler man har. Da må man starte i drøftning, og så må man be bedriften, i lag med de tillitsvalgte, ta denne via Arbeidstilsynet, for de stiller de spørsmålene som de trenger svar på, og da er det variabelt. Noen har mindre belastning og gjerne vil få en annen faktor, og noen har gjerne en kjempestor belastning og vil gjerne få en enda bedre faktor enn det jeg har. Så det er klart at dette er et viktig samspill mellom de tillitsvalgte, avdelingene som er berørt av beredskapsvakt, eller en vaktordning, som de kaller det for, slik at fritida deres får de igjen, og det går ikke på bekostning at de får trekk i normale arbeidstider fordi at de tar avspasere i arbeidstid. Vi prøvde jo nå å gjøre det i hovedoppgjørsår. Og der ble jo det møtt med motstand fra en etat. Så det er klart det at når ikke partene sentralt ønsker å diskutere det i det hele tatt, så mener jeg det at for å få det på plass, for det ordnet, verdsette fritida, så må vi starte lokalt. Til slutt så er det mange nok, og da får vi det inn i overenskomstene. Ikke bare vår overenskomst, Fiskemel og Fiskeforum i Sjømat Norge, men gjerne andre også. Fellesforbundet har det i havbruksoverenskomsten. Rolf Magne Kristiansen er navnet mitt. Jeg jobber på Pelagia, Kamps og Fiskemel. Tillitsvalgt, nestleder i Fiskemel og Fiskefôr, samarbeidskomité. I styret i samarbeidskomiteen, kjemiske bransjer, og så sitter jeg i landstyret. Dette må vi absolutt kjempe for. Dette gjelder jo mange. Og vi må prøve å jobbe sammen og dele erfaringene vi har og får etter hvert. Noen har vakter, noen ikke, og de som har fått til vakter, de må være med å hjelpe de som kanskje ikke har fått det til. Jeg heter Karianne Rettedal. Jeg er advokat og leder for juridisk avdeling i Industri Energi. Det de tillitsvalgte sier her om reglene for beredskapsvakt, det samsvarer med arbeidsmiljølovens paragraf 10-4, som gir det rettslige utgangspunktet for disse bestemmelsene. Jeg tenker at det å ha en beredskapsvaktordning, det legger et beslag på arbeidstakeres bevegelsesfrihet. Og jeg tenker at arbeidsmiljøloven er en vernelov som skal sikre de ansatte som pålegges en sånn ulempe, tilstrekkelig kompensasjon og tilstrekkelig avspasering. Så jeg tenker at dette er rettigheter som en bør forfølge videre, og som en bør kjempe for å få den avspaseringen som beredskapsvaktordningen tilsier er rimelig. Og basert på ordningen skissert her i denne saken, så tenker jeg at det vil være nyttig å gå til Arbeidstilsynet og få en sånn type avklaring. Jeg mener det at de tillitsvalgte ute gjør en fenomenal jobb. Dessverre så har denne måten å jobbe på i lag med Arbeidstilsynet, kanskje han er litt skummel for noen, men stå på. Dette handler om medlemsmassen, at de skal få det bedre, de som har en større belastningsgrad enn oss vanlige som går på jobb.